Ja vel. Vi kjører litt videre, vi gjør vi ikke? Ja, vi snakket litt om dere følger lederen, forlovede leder, sant? Og jeg begynte så vidt å snakke om at det er på en måte overføringsverdi til litt andre ting enn regatta og sykkelløp. Hvis de drar rundt i verden og observerer hvor McDonald's-restaurantene er lokalisert, og kommer til litt større byer, så er det også ofte Burger King-restauranter der, og det du vil oppdage er at de to andre ligger veldig nært hverandre. Hvorfor tror du det? Altså, normalt så er jo McDonald's den populære kjeden, sant? Så det er klart at der det er en McDonald's-restaurant, der vil det være folk. Så da vil det på en måte kanskje være da, i Burger Kings interesse som en litt mindre konkurrent, og lokalisere seg i nærheten for å kunne ta dem som ikke gidder å stå i kø på McDonald's, eller som av en eller annen grunn synes at Burger King-hamburgeren er bedre enn McDonald's sin hamburger. Er noen her som foretrekker Burger King framfor McDonald's? Eller? Der ja. Det var én. De andre er det motsatte, eller kanskje de ikke spiser hamburgere. De er sportsfolk, de, så de spiser bare sånn havrekli og sånn. Havregraut. Ja, jeg kan ikke så mye om det der, men det er også en sånn follow the leader-strategi, sant? Vi har andre eksempler på det der, sant? Vi var inne på softwareproduksjon, der ser vi mye av det der, at de som på en måte treffer med et produkt, de blir ofte kopiert nesten av andre. Så vi kan også kalle det en sånn follow the leader-strategi for en kopieringsstrategi. Og poenget med denne starten her i boka er ikke for å si noe om spillteori egentlig, men å si noe om litt sånn generell strategisk lærdom, hva er det som er lurt å gjøre. Og veldig ofte så er det å kopiere andre en veldig lur strategi å gjøre hvis en driver med næringsvirksomhet. Det er veldig dyrt, veldig risikabelt å prøve å komme på det store produktet din selv. Hvis mange andre har laget gode produkter, så hvorfor ikke bare kopiere dem, selge dem litt billigere og bli rik på det. Sånn, det må nå være en grei strategi, og det er veldig mange som gjør det. Japanerne har jo bygd hele sitt økonomiske imperium på kopiering. De startet jo med å lage dårlige kopier av vestlige biler og dårlige kopier av amerikanske stereoanlegg. Etter hvert så ble de bedre til å kopiere. Så fortsatte de å kopiere, og til slutt så tok de på en måte over. De laget produkter som var bedre enn konkurrentene. Så det å kopiere, det er jo en vanlig måte å lære ting på, ikke? De som driver og skal lære dere å bli fotballspillere, sånn, de har sikkert prøvd å kopiere andre fotballspillere, sant? Med den finta og den måten å skyte på, og så videre. Sant? Og alle dem som har drevet å prøve å lære seg å spille et instrument, er jo godt kjent med at kopiering er grunnlaget for det meste av læring. Man starter med å lære seg håndverket, sant, ved å kopiere, og så når man da endelig har lært seg det, så kan man begynne å lage musikk eller score mål. Så sånn sett så er det ikke så stor forskjell på det å lære seg å spille fiolin eller å lære seg å spille fotball. Ja, det er flere sånne historier her, ikke alle som er like spennende, så jeg bare går litt kjapt gjennom det her. Det er en serie som er historie 7 i læreboka, som heter Se før du hopper. Og det som er poenget der, er at forhandlingsstyrken, den må anvendes mens du ennå har den. Og det er et viktig poeng. Det er en del beslutninger, en del spillbeslutninger, som er det vi kan kalle relativt irreversibel. Det betyr på en måte at de er vanskelig å omgjøre. Så hvis vi bygger en fotballstadion nede i sentrum av Molde, så må vi nesten bruke den. Sant? Vi kan ikke på en måte ombestemme oss uka etterpå, så den burde i stedet ligge ut på Årø. Det blir litt sent. Så vi må på en måte, og det er et eksempel på en klassisk irreversibel beslutning. Det betyr ikke at den ikke kan omgjøres, men den er ofte veldig dyr å omgjøre. Koster veldig mye penger, og vi har normalt kastet mye penger ut av vinduet i prosessen. Så poenget her er på en måte å bestemme seg og gjøre analysen i forkant før han tar slike irreversible beslutninger. Så konsekvensen av en feilbeslutning er jo mye større hvis beslutningen er irreversibel, som vi sier. Altså hvis den er vanskelig å reversere. Det er det som ligger i begrepet irreversibel. Hvis den gifter seg med gæren kone, så er det også et eksempel på en form for irreversibel beslutning. Nå kan den selvsagt skille seg tvert. Og i det tilfellet så er kanskje ikke kostnaden så stor heller. Kanskje til og med en fordobbelt settende bryllupspresanger. Men det er jo en form for emosjonell kostnad sikkert knyttet til sånne ting. Der. Så det er en del sånne beslutninger som er litt spesielle. Og det poenget er på en måte at den må beholde forhandlingsstyrken mens den har den. Og bruke den mens den enda har den. Når den har bygd fotballstallen, eller har gjennomført giftemålet, så er det ikke så mye forhandlingsstyrke igjen. Så da er den oppbrukt.
vi ser jo mange næringsaktører som prøver å utnytte sånn irreversibilitet. Sånn at hvis flyselskapene har sånne bonussystemer, sånn, der du på en måte får samle poeng for å kunne ta billige flyturer senere, så jo lenger du holder på, jo mer låst blir du i situasjonen. Sånn, jo mer irreversibel, jo tyngre blir det, for da trekker deg ut og skifter fra Norwegian til SAS eller omvendt. Sånn. Det er litt det samme med sånn dataverktøy. Hvis du måtte vente til et operativsystem, så er det en ganske stor kostnad å skifte. Og de aktørene prøver å utnytte her. Sånn. Det er derfor vi ser sånn som Apple, sånn, som i liten grad gjør store endringer i operativsystemet. De prøver på en måte å holde på de kundene som på en måte er lost inn ved å gjøre små endringer. Nå har de gjort en relativt mye større enn de vanligvis gjør i den nye, jeg vet ikke om noen har noen Mac-computer her, som har oppgradert, hva heter det for noe, Yosemite, det nye operativsystemet, som kom her på for 2 dager siden. Så vi ser på en måte sjelden de store endringene her. Nå har ikke nok Microsoft gjort en del kanskje litt større endringer, men de har stort sett gjort dem fordi de ikke har lyktes med de forrige endringene de har gjort. Så det er klart, da må man velge en annen strategi. Men det er litt sånn generell strategisk læring her, sånn at det å vurdere hvilken type beslutning eller hvilken type spill du faktisk er, og hvis det innebærer irreversible beslutninger, så er på en måte risken for å gjøre feil knyttet til konsekvenser ettertid mye større. Så derfor så må man være nøye med å gjøre det riktige der. Forhandlingsstyrken anvendes mens du har den. Ja, så en klassisk sak, sånn at hvis du får et tilbud som er for godt til å være sant, så er det vel gjerne for godt til å være sant, ikke? Hvis noen skal selge en Ferrari til 10 000 kroner, så er det ikke en Ferrari du kjøper. Så i hvert fall så er det en ekstremt dårlig Ferrari, sant? Så gjennomgående så bygger jo en her type resonemang på at du agerer mot fornuftige motspillere. Sånn. Du kan ikke forvente at det er en gærning som vil selge deg Ferrari, sånn, en som ikke har peiling på hvilken verdi det er. Kanskje 100 000 ganger kan det skje, men gjennomsnittlig og normalt sett så må du forvente at det er en fornuftig fyr som prøver å narre på deg noe som ikke er en Ferrari. Derfor så bør du ikke kjøpe en Ferrari til 10 000 kroner. Sånn, det er sannsynligvis 10 000 kroner ut av vinduet. Så hvis det kommer en billig fotballspiller til MFK som presumptivt er verdens beste og har med seg en overordentlig vakker YouTube-video som viser de mest fantastiske scoringene, og i tillegg er en veldig billig spiller, så må han jo spørre seg selv, hva er det her for noe? Det er jo åpenbart, ikke? Sånne feil gjør vi ikke. Men det er allikevel bemerkelsesverdig hvor mange sånne feil folk gjør. Så at de får sånne e-poster fra Nigeria, så er det mange som svarer på dem. Det må de ikke gjøre, sånn. Det er en e-post som forteller at du har vunnet $1 milliard, den er bare å kaste med en gang. Sant? Det er ingen grunn til å bruke tid på å lese det. Det er ingen som driver å dele ut millioner og milliarder kroner over internett for moroskyld. Det har ingenting for seg. Ok, det var litt sånn generell lærdom. Skal vi bli litt mer konkret her? Nå prøver jeg å være litt formell her. Hva er et spill? Kanskje greit å merke seg det at når vi snakker om spill i spillteori, så er vi litt mer restriktiv enn den vanlige måten å definere spill på i dagligtalen. De aller fleste vil kanskje si at Yahtzee er et spill. De vet hva Yahtzee er, vet ikke? Noen som aldri har spilt Yahtzee her? Nei, de vet kanskje at det er generelt 2 måter å spille Yahtzee på. Tvunget og utvunget. Tvungen Yahtzee er det vi skal se litt på her. Tvungen Yahtzee, det innebærer at den har et visst antall spillere, fortsatt flere enn 2, og så har den en blokk da, sånt, med sånn, så står det her, står det enere og toere, og så seksere, og så står det bonus her, og så kommer det noe under her, ikke sånn det fungerer. Når den spiller tungen i også, så starter den med enere og prøver å få flest mulig enere, og så fortsetter den med toere, og så gjør den sånn det her. Og spørsmålet mitt angående spillet her da, som er definert som et spill i dagligtalet, er om det her er et spill i spillteoretisk forstand. Men aller først så må vi vel antagelig skrive opp hva vi mener litt mer konkret med et spill.
spilltrøy, det også det, det hovedpoenget er følgende. Det er at det er avhengighet mellom det, skal vi si, jeg oppnår det avhengighet av det jeg oppnår og mine handlinger. Så det er altså slik at jeg kan påvirke det som jeg oppnår i spillet her, men det er ikke bare jeg som avgjør det. Det er også avhengighet av det jeg oppnår mine handlinger og andre spilleres handlinger. Hvis jeg springer 100 meter, så kan jeg prøve å springe så fort jeg vil. Men hvis jeg springer sammen med noen, så vil jo deres beslutning påvirke hvilken sjanse jeg har til å vinne en 100 meter. Sånn? Så der har du en gjensidig avhengighet mellom mine handlinger, mine motspillers handlinger, og det utbytte jeg oppnår. Det samme gjelder altså for alle de andre spillerne, så det her gjelder alle veier. Da, sånn? Det gjelder altså for en hvilket som helst annen spiller enn jeg her, da, sånn, hvis du skjønner hva jeg mener. Poenget med tvungen yatzy er at vi har ikke den der linken her, har vi det? Så det her er jo på en måte en form for automatisk spill. Det er det bare tilfellighet som avgjør, ikke? Det er jo ikke slik at enkelte er bedre til å kaste terninger enn andre, eller er det det? Det kan jo selvsagt tenkes. Men normalt sett så er det ren tilfellighet som avgjør hvor mange enere jeg får. Jeg har ikke noe, det er ikke noe hensikt for meg å endre strategi her, å begynne å samle på femmer, altså, nei, hvis jeg skal prøve å få mest mulig enere. Det gjelder også motspillere mine, så fram til jeg er ferdig med bonus her, så er det ingen strategisk element i tvungen yatzy. Det går av seg selv, og det er ikke slik at jeg kan ta noen beslutninger som øker sjansen min for å vinne, eller ikke med mindre jeg er idiot. Så lenge jeg er rasjonell og fornuftig, så vil jeg prøve å plukke ut så mange enere i løpet av de tre kastene som jeg kan, og det vil også motspilleren gjøre. Så her er det ingen strategiske elementer som jeg kan benytte for å påvirke sjansen for at jeg vinner. Når vi kommer ned til ett par derimot, så skjer det noe. Gjør det ikke det? Hva er det som skjer der? Og da kan jeg plutselig begynne å velge, sånn at jeg slår en gang nå, og så får jeg plutselig to femmere og en sekser. Da har jeg muligheter til å velge. Jeg kan plukke ut den ene sekseren og ta de resterende fire terningene og kaste for å prøve å få to seksere for å maksimere poengsummen på ett par. Sant? Alternativt så kan jeg ta ut de to femmerene og kaste de tre resterende med håp om å få to seksere i de tre terningene. Et tredje alternativ er å ta ut de to femmerene pluss en sekser, kaste de to resterende terningene med håp om å få en sekser. Hvis jeg kan sannsynlighetsteori, så kan jeg regne meg frem til hva som er det mest fornuftige å gjøre her, men det gir altså en strategisk mulighet for meg, der jeg faktisk kan påvirke sannsynligheten for å vinne spillet. Så før bonus, første bonus, så er på en måte ikke tvungen yatzy et spill da, i spillteoretiske termer, men under så er det det. Hva med lotto? Er det et spill i henhold til den der termene vi har definert her? Hva tror du om det? Jeg vet hva lotto er, sånn. Beslutningen der er å krysse ut 7 tall, er det? For å lage en rekke. Du kan se sånn at du lager flere rekker hvis du vil. Men i sin enkleste form er det slik at å velge spesielle tall øker sjansen for å vinne der? Nei. Har det vært det, så har det vært juks. Sant? Så det skal det ikke være. Det skal være ren tilfellighet her. Så du har på en måte ingen mulighet til å påvirke vinnersjansen din ved den beslutningen du gjør med hensyn til hvilke tall du putter inn. Så det er altså ikke noe spill da, i spillteoretiske termer på den måten. Men det er et spillteoretisk element i det, er det ikke det? Jo, for det er jo slik at den pengesummen du vinner i lotto, den avhenger av hvor mange som spiller lotto. Jo flere som spiller lotto, jo større er den samlet pengepremien, ikke det? Så da har du på en måte som spiller mulighet til å velge å spille eller å ikke spille. Da er det kanskje lurt hvis du først skal spille lotto, da spille lotto når pengepremien er høyest mulig. For sjansen for å vinne, den påvirkes ikke, sant? Det er akkurat samme sjanse for å vinne. Og da er det lurt for deg, hvis du er grådig, det må jo anta at folk er, så
er det lurt å gå inn i de rundene der pengepremien er størst, for den vil jo fordeles på vinnerne. Riktig nok så er det jo sånn at fullt så enkelt er det ikke sant, fordi at jo flere som spiller, jo flere vinnerlodd er der ute, så vi må jo på en måte fordele det, men det går an også å vise, hvis det er litt nøye her, at det er fordelaktig å sørge for at pengepotten er størst mulig hvis den først skal spille lotto. Men penger her er ganske enkelt. Det er en del sånne spill som vi omtaler som spill, som på mange måter ikke er interessant i spillteoretisk sammenheng. Mens andre sånne lekespill, sånn som sjakk og ludo og monopol og sånn, er jo spill i den settingen her. Sånn. I sjakk så tar vi åpenbart beslutninger. Det kan vi ta luretrekk og dårlige trekk og så videre, og det kan motstanderen gjøre. Da er det en gjensidighet mellom det vi gjør og det motstanderen gjør, og den sjansen vi og motstanderen har til å vinne spillet. Samme måte i ludo. Det er ikke all verdens beslutninger, men det er noen få vi tar, sant? Slår vi en sekser, så kan vi velge enten å flytte brikken, eller ta en brikke ut fra huset og sette i spill. Den beslutningen kan jo være med å påvirke om i hvilken grad vi vinner spillet. I monopol så er det kanskje ikke så fryktelig mye. De aller fleste er vel kjent med at i monopolspillet så lønner det seg å kjøpe så mange gater som man kan. Og de er jo tilfeldig generert ut fra terningkastet. Men det er en lite strategisk element knyttet til å selge. Og når du kjøper hus i monopol, så kan du vel bare selge dem for halv innkjøpspris, kan du ikke? Så det er om å gjøre på en måte å unngå å selge hus, hvis du kan, antageligvis. Men det er en liten avveining der, så der er det på en måte et element av kvalitet. Så grovt sett så kan vi si at for at det spill skal være spillteoretisk, så skal det være en form for kvalitetselement. Det skal være noe knyttet til ferdigheten til spillen. Da blir det plutselig spillteori, for da er plutselig spillens ferdighet med på å være interessant for utfallet. Så sånne rent tilfeldige spill, sånn som tvungen Yatzy eller Lotto, som ikke har noe ferdighetsnivå, de er på en måte ikke interessant spillteoretisk. Ikke dermed sagt at det bare skal være ferdighet. Naturen og sjansen kan godt spille inn. Og sånn er det jo kanskje i fotball, ikke det? At det blir greit på en måte ikke å forutsi perfekt hva som skjer. Det er litt rann i uskarphet, det er litt motvind, og det er litt dårlige passninger og sånn, som på en måte ikke treffer helt sånn som vi greier. Slik at det er et element av uskarphet der, men allikevel så er det også et element av ferdighet. Så vi kan godt ta spill der vi har på en måte litt usikkerhet og litt ferdighet. Poker er jo et godt eksempel på det, ikke? Det er en del ferdighet i poker, men det er også en del usikkerhet. Så vi må spille ganske mange ganger, for på en måte å avgjøre hvem som er god til å spille poker, og hvem som er dårlig til å spille poker. På samme måte så vi må spille 30 kamper i tippeligaen for å avgjøre hvem som er det beste laget i Norge. Og jo flere kamper du spiller, jo større sannsynlighet har du jo da for på en måte å avgjøre hvem som er best. Det er jo litt merkelig kanskje at i de viktigste store landslagsturneringene spiller relativt få kamper. Det er på en måte utfallet viktigere enn i enkelte landsliga. Det spilles mange kamper. Et lite paradoks der. Det har nok kanskje mer med det praktiske å gjøre, tror jeg, enn forståelsen av at det kan være nødvendig å spille mange kamper. Ja. Ja, vi har jo på en måte laget noen få kategorier. Vi har snakket om en kategorifordeling mellom simultan og sekvensiell, og vi har på en måte pekt på noen eksempel der. Sånn, så har vi sagt litt om hva som på en måte egentlig er spill, altså som har ferdighetsegenskaper, og hva som ikke har det. Det aller meste av det som er interessant har ferdighetselementer. Det aller meste som ikke har det er ofte konstruerte ting, sånn som Yatzy eller Lotto. Altså ting som på en måte er laget. Og vi kjenner vel ikke til noen eksempler fra idrett der det er ren tilfeldighet, gjør vi det? Jeg gjør i hvert fall ikke det. Ren tilfeldighet er kjedelig, sant? Da er det jo 50-50 sjans for at to motstandere slår hverandre, og det kan vi jo liksom godt simulere med en mynt eller en terning eller hva vi ønsker, og det er ikke så særlig spennende. Så litt annen ferdighet må det være. Det som er litt interessant, og vi begynner å nærme oss idrett, er at det er litt ulik grad av ferdighetspåvirkning knyttet til utfallet. Og det er ikke nødvendigvis slik at de idrettene som har størst ferdighetspåvirkning er de mest spennende, er det sånn? Vi har jo noen idretter som er ganske åpenbare ferdighetspåvirkning, sånn som langrenn for eksempel. Det er de beste stort sett vinner, i hvert fall i gamle dager når det gikk fellesstart. Men så gjorde de en liten vri, gjorde de ikke? I gamle dager når det gikk intervallstart. Så gjorde de en liten vri, introduserte fellesstart, og det er klart det påvirker usikkerheten om spillet, gjør det ikke? For det åpner for at en del langrennsløpere som har dårlig kondisjon,
kan henge seg på andre og være med inn og eventuelt spurte fra. Så det åpner for at en del spurter da plutselig kan bli farlig. Så det øker på en måte mengden av mulige vinnere, og det skaper på en måte større usikkerhet i feltet. Fotball er jo for øvrig en idrett der det er ganske stor usikkerhet. Vi kaller ofte det for uncertainty outcome. Det har jeg kanskje snakket litt om i sportsøkonomikurset, de av dere som har hatt det. Det er på en måte det vi nærmer oss nå. Så at idrett må på en måte ha litt rande uncertainty outcome, men være litt rande tilfellighet her, slik at den dårlige av det kan slå dem gode an, for å skape maksimal interesse. Men blir det for mye av det, nærmer deg 50-50, da blir det kjedelig. Så det er en balanse her, sant? Du ønsker på en måte å balansere idretten sånn at du har litt rande uncertainty outcome, men ikke for mye. Og det kan være slik at idrettens struktur, eller teknologi som vi kaller det, kan si at i en idrett så kan vi tåle mer uncertainty outcome enn i en annen idrett. Så her er det mange sånne elementer som det går an å teoretisere over, men som vi i mindre grad skal gjøre i det kurset her. Skal vi se. Nå er det hjemme her for kameraet når jeg tar ut snusen her. Det er jo forbudt å bruke snus her, ikke? Jeg håper ingen av dere tar lærdom av meg og begynner å bruke snus her nå. Det er ikke meningen, altså. De er jo sunne, friske ungdommer som ikke roter med slike ting. Ok. Da skal vi se litt på hvordan vi kan i det minste systematisere de to ulike hovedtypene vi har sett på. Sekvensielle spill. Og simultane. Det er nemlig slik at vi behandler de to spillkategoriene her litt forskjellig i måten vi både framstiller dem, strukturerer dem, og måten vi analyserer dem på. Selv om vi prinsipielt gjør det samme, så kan det være greit, tror jeg, å se litt på de to forskjellige måtene å gjøre det på. La oss starte med sekvensielle spill. De er antagelig av enklaste. Vi starter med det første vi ser på. Og en vanlig måte å systematisere et sekvensielt spill på, det er å bruke et såkalt spilltre. Et spilltre, det er en form for grafisk presentasjon av spillet, som det kan være greit å se på. Men for å kunne lage en sånn grafisk presentasjon av spillet, så må vi ha et eksempel på et simultanspill. Og lærebruka bruker da et eksempel fra en valgkampstrategi i politikken. Og det er også to politikere her. Og lærebokforfatterne, de bruker eksempelet med Margaret Thatcher og Neil Kinnock. Det er navn som de antagelig ikke kjenner. Margaret Thatcher har de kanskje hørt om. Neil Kinnock var en opposisjonspolitiker til Margaret Thatcher i den perioden hun var aktiv politiker. Det her er også en person fra Labour, også det engelske Arbeiderpartiet, og det her er da en konservativ politiker. Det er på en måte hovedmotpolen i England, på samme måte som det ofte er det i andre land. Poenget i England, ifølge lærebokforfatteren her, er at det er vanlig i England at når man på en måte starter en valgkamp, så er det en som sitter som styrende politiker som på en måte må spille ut først. Så i England så er det på en måte en uskreven regel da, om at når valgkampen starter, så skal på en måte statsministeren og statsministerens parti være den første som går ut og lanserer hva som skal diskuteres i valgkampen. Og de kampanjestrategiene man har i politikken er jo selvsagt mangesidige, men vi kan jo tenke oss at vi koke dem ned til to veldig enkle. Så enten kan man i en valgkamp snakke om politikk, eller så kan man snakke om personer. Det er klart at det er mange, det her er på en måte de beslutningene som påligger politikerne her å velge fra. Så Margaret Thatcher kan altså enten velge en politisk valgkamp, der det snakkes om politiske spørsmål, eller velge en personfokusert valgkamp. Det dreier seg om å fremheve sin egen person og rakke ned på andre politikere. Vi er jo alle kjent med denne type adferd i valgkamper, er vi ikke?
Vi kan jo legge merke til at her gjør vi noe vi ofte gjør i spilltøren. Vi på en måte forenkler, vi prøver på en måte å koke ned et sånt sett av beslutninger til så få som mulig. Vi bruker ofte å ha et begrenset antall spillere. Det som er, de kanskje ikke kommer til å skje i kurset her, men det som er et faktum er at hvis vi øker spillermengden og øker strategimengden, så blir på en måte spilltøren veldig vanskelig å håndtere. Det blir veldig komplisert, og det har vi ikke så lyst til. Derfor så prøver vi på en måte å koke det ned til å være så enkelt som mulig, men samtidig på en måte prøve å favne poenget. Så nå har vi snakket om spillerne her, det er to. Margaret Thatcher, Neil Kinnock. Så vi snakker om beslutningene. Det er enten å velge en politisk valgkamp, eller velge en personfokusert valgkamp. Så må vi snakke om payoff, eller sammenhengen mellom de beslutningene som fattes, og utbytte for de enkelte politikerne. Og i denne tilfellet her så gjør vi det ved hjelp av et spiltre. Og poenget her da, med hensyn til informasjon, det er også at Thatcher må starte her. Så Thatcher må bestemme seg for den strategien eller den strategien, og må lansere den, og så kan da motspiller Kinnock observere den strategien før han velger sitt svar på strategien. Dette her kan vi da tenk oss fremstilt på følgende måte. Vi kan si at Margaret Thatcher må starte å velge, og ha to mulige valg, enten politikk eller person. Så er det Kinnock sin tur, K, til å velge. Nå er vi ferdig med å tegne et spilltre her. Vi tegner altså et node som angir spilleren. Så tegner vi en sånn strek her som på en måte angir hvilket strategisk valg som spilleren fatter. Det gjelder jo det samme her da for Kinnock som for Thatcher. Han kan enten velge politikk eller person. Enten han nå er her eller her. Poenget er at når spillet faktisk spilles, så kan Kinnock observere det valget her fra Thatcher før han bestemmer seg for hva han skal gjøre. Nå har vi på en måte definert regelverket i spillet, sant? Det skjer en sekvens her. Først Thatcher tar en beslutning, den eller den, så avhengig av hva Thatcher gjør, så må Kinnock velge samme type beslutning. Og så må vi avslutningsvis da definere hva strukturen er her. Og da er jo tankegangen i læreboka da, at Thatcher var en mektig politiker her. Og hvis hun på en måte får det sånn som hun vil, at hun oppnår at Kinnock spiller på samme banehalvdel som hun, så vinner hun. Så her vinner Thatcher. Samme nederst her, hvis begge to kjører en personfokusert valgkamp, så er det dama i statsministerstolen som igjen vinner. Så her vinner Thatcher. Eneste sjansen til Kinnock her, for å kunne slå Thatcher, er at han greier på en måte å oppnå at han snakker om noe annet enn hun. Så de to midtsituasjonene her, så er det på en måte en mulighet for Kinnock. Samme her. Vanligvis når vi tegner et sånt spilltre som dette her, så vil vi ha den ene spilleren her og den andre spilleren der, og så vil vi kanskje putte inn tall her da, sånt. Både for begge spillere, så er det jo positivt for Thatcher og negativt for Kinnock. Omvendt her, omvendt her, og sånn her. Men vi kan putte inn tall da, for å symbolisere at det kan være litt forskjellig her, og litt mindre verdier og sånn, sant? Men her trenger vi på en måte ikke å gå og gjøre noe annet enn å se på den hovedstrukturen her. Og la meg vise dere nå hvordan vi på en måte analyserer til å spille her. Det vi gjør med et sånt spiltre er at vi starter alltid bakerst, og så prøver vi å finne ut hvilken beslutning som er best for den spilleren vi til enhver tid ser på. Så hvis vi starter den øverste noden her nå, så kan altså han Kinnock enten velge politikk, i så fall så vinner han Thatcher, det er et dårlig valg for han, sant? Alternativt så kan han velge person, da har han en mulighet for seg. Så det som er best for Kinnock i noden her, er å velge person, og så da dobbeltmerker vi den, for å antyde at det er det beste han kan gjøre. Går vi ned hit, gjør vi akkurat det samme resonemanget. Politikk, det er bra for Kinnock, vi må Thatcher velge person,
person er dårlig for Kinnok, hvis Terje velger det, så kan vi også velge den øversten der. Det vi gjør nå, det vi har gjort nå, det et navn i spillturen, det kalles å finne beste svarfunksjon. Vi har funnet to forskjellige beslutninger, har vi ikke? En der og en der. Den beslutningen avhenger av hva motspilleren har gjort. Så den beste svarfunksjonen, det på en måte det beste du som spiller kan gjøre som funksjon av det motspilleren gjør. Så hvis du lister opp alle mulige valg som motspilleren har, så skal du for hvert av de valgene finne hva det beste du kan gjøre. Hvis vi tenker på hvor kjære, er det høyrebæk du er, Ellen, eller er det venstrebæk? Venstrebæk? Er du venstrefota også? Ja da. Når du spiller back da, så har du vel en del valg du skal gjøre, sant? For eksempel hvis en prøver å vingene til motstanderen kommer mot deg, så vil du prøve å ta fra den ballen her. Og det er klart, da har jo du noen beslutninger. Enten så kan du jo gå på den, sant? Og da feiser du en risiko at den på en måte spiller forbi deg, og til annet så kan du følge den. Det er vel hovedstrategien du forholder deg til når du spiller back defensivt, antar jeg. Enten følge spilleren, eller prøve å takle. Så du ser selv der da, så har du på en måte en sånn situasjon der du må vurdere hvor god en av spilleren her. Det er klart hvis du har en dårlig ving, sånn, så vil du antagelig ta sjansen på taklet. Hvis ikke, så følger du i stedet. Sant? Grovt sett så ligger det sånn. Men det er klart at hvis motspilleren din oppdager at du tenker sånn, så kan det jo hende at han prøver å utnytte. Kanskje å late som det er dårlig. Sant? Og så plutselig så slår han den over sånn at den kommer seg gjennom. Sant? Så du må, sånne ting må han ta hensyn til når han tenker spilltori. Og det er klart at akkurat sånn sted der vil jeg tro fotballspillere tenker. I hvert fall kanskje akkurat sånn, så til en viss grad sånn. Det er litt av det samme vi ser her da, selv om det ikke er fullt så fartspreget med valgkampen i England på 60- og 70-80-tallet, som i Erlends kamp mot Ullensaker Kisa her i går, som for øvrig endte med 2-1 seier til KBK. Det var vel svært, he? Ja. Ok, da har vi gjort første del. Vi ruller oss altså bakover, bakfra og framover i trær. Starter bakerst. Og det vi har gjort her da, som på en måte egentlig sier at Kinnok, skal vi prøve å skrive det opp. Kinnok beste svar på Thatcher er lik politikk. Da er vi oppe her, sånn, til å Thatcher valgt politikk. Hans beste svar da er person. Det er person. Andre del av Kinnocks beste svarfunksjon, det er Kinnocks beste svar. På Thatchers er lik person. Det er politikk. Ja, hvis det er litt kjent med matematikk, så er det kanskje litt vanskelig å si at det er en funksjon. Da. Funksjonen er på en måte noe å putte inn, så får du noe ut. Men det er akkurat det samme her. Du finner ut hva det beste du kan gjøre, enten for det argumentet, eller det argumentet. Og det beste du skal gjøre er det motsatte her, da, som du sikkert ser. Så det her er også et eksempel på hvordan vi finner den beste svarfunksjonen, ved å optimere for en spiller, avhengig av ulike valg sett fra motspilleren, hvis det er bare to spillere. Hvis det er flere enn to spillere, så skjønner de kanskje at det blir komplisert her. Hvis det er ti du spiller mot, så vil den beste svarfunksjonen være tidimensional. Da skal jeg finne ut hva det beste jeg kan gjøre. Hvis hun gjør det, og du gjør det, og han gjør det, og det, og så alle mulige repetisjoner av det, så det blir fort ganske komplisert det grann her. Da. Men det var bare en sånn enkel sak her, så greier vi på en måte å håndtere det. Neste steg er å bevege seg frem til startspilleren, og finne ut hva den skal gjøre. Ok, hvis Terje velger politikk nå, så ender hun opp der, for at da velger en Terje person. Så ender opp en mulighet for at Kinnok vinner, velger opp person, så ender opp akkurat tidsvarene. Sånn. Så det er hip som happ her, for å tette seg hva hun gjør.
Det spiller ingen rolle. For akkurat det samme utfallet, enten det eller det. For hvis det hadde vært forskjell i muligheten for at Kinnock vinner her, at den hadde vært større enn den, så ville jeg ha valgt den. Og da har du fått en løsning i spillet, har du ikke? Da har den der dobbelttrukken der vært løsningen. Løsningen er at spillet har et navn. Det kalles for en nærslikevekt. Det er på en måte løsningen på et spill. Det er derfor vi driver spillteori, for å finne såkalt nærslikevekt. Og nærslikevekt er på en måte vår analytiske prognose for hva som skjer i det spillet her. Sånn bør intelligente spillere oppføre seg. Og hvis vi da på en måte bruker spillteori for eksempel for å si noe om hvordan prisutviklingen på olje, for å ta et eksempel, så er hensikten da på en måte å prøve å spå om hvordan oljeprisen blir gitt at det spillet som da oljemarkedet er, kan formuleres med en sånn tankemodell som det her. Ok. Det var et sekvensielle spill vil alltid analysere stort sett på en måte her. At vi tegner et sånt spilltre, bretter ut strategirommene til spillerne, putter på eventuelle sånne payoff-ting som er mer kompleks enn det, kanskje som oftest sånn som det, og så nøster vi oss tilbake i treet og haker av der det er best. Så vi optimerer på en måte inn i det treet her da, for å finne løsninger. Sånne spilltrær, det spilltrær her var jo veldig enkelt i tilfellet her, ikke det? Vi greier på en måte å håndtere det. La oss se på et annet sekvensielt spill da, som vi allerede har snakket om. Tripp, trapp, tresko, det kan de sikkert spille. Noen som har lyst til å komme opp på tavla og spille med meg. Så vi får demonstrert hvordan det funker. Kristian, kom hit. Du kan det her, kan du ikke? Du skal til meg få lov til å starte. Bare så vi vet hvordan det virker. Så går vi i sekvenser, så starter en Kristian og setter enten en runding eller et kryss. En eller annen plass. Sånn ja, da setter jeg en runding der. Så er Kristian sin tur igjen. Der ja. Jaha, bare setter jeg den der da. Jaha. Det er intervjuet jeg har gjort, gitt. Strålende. Det er noen som vet om det går an nå. At det spillet her ikke er en uavgjort. Det går an, sant? Men hvis folk er fornuftige, skal det ende med en annen måte enn uavgjort? Nei, det skal det ikke. Du kan garantere uavgjort det spillet her. Det finnes en strategi som garanterer uavgjort. Det finnes et sett av strategier som gjør det. Så det er et veldig kjedelig spill her. Det er ikke noe vits å spille et spill som du vet hva ender opp med. Hvis vi prøver å tenke litt spillteoretisk på her nå, så da må vi, hvis vi skal starte her nå da, så har vi jo spiller 1, det er jo jeg da, og så har vi spiller 2, det er Kristian. Er det med C eller K, Kristian? Det er med CH. Det er med CH, ja. Da må vi skrive da, sånn. Så må vi på en måte, nå var det Kristian som startet, så han startet jo med en blank rute her da, Kristian, gjør han ikke? Det er ingenting i. Og da er det jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mulige plasser du kan sette krysset ditt på da. Men hvis vi tenker litt her, så ser vi vel det at det er egentlig bare om du setter der, der, der eller der, så blir det det samme, blir det ikke det? For det er jo symmetrisk her, så det spiller ikke noe, det har ikke noe mer nytte av å sette der kontra der, eller der, eller der. Det spiller akkurat samme rollen. Så vi har på en måte med utgangspunkt i den her og den her, den her og den her, så har vi en grein som går ut her i et nytt spill, som da vi kan symbolisere med for eksempel en runding der da, så står det på en måte en runding der, og det står på en måte en runding der, og på en måte en runding der. Alternativt kan vi velge en av dem fire rutene, den, den, den eller den, de er også strategisk like, sånn, ikke noe forskjell. Så det er neste grein her. Det blir jo enten den da, eller den, eller den, eller den. Så har vi en tredje mulighet som er i midt av, ikke? Det er på en måte tre muligheter ut fra starten her, i den grad vi tillater oss å redusere rommet litt logisk da. Så
Så her første del av spiltreet. Men så fortsetter du herifra, gjør du ikke? Hvis vi går for eksempel med utgangspunkt i den her nå, når jeg skal sette, så kan jeg enten sette der eller der, og de to er forskjellige. Jeg kan sette der, der og der, og de tre er forskjellige. Eller der, der og der, og de tre er også forskjellige, i og med at det står en runding der. Da blir det plutselig 8 greiner for meg i neste ledd her. Gjør du det? For hver av 8 greinene så blir det kanskje 7 nye, så det blir fryktelig mange sånne greiner når vi skal begynne å tegne ut her, blir det ikke? Det blir enormt mye, faktisk. Hvis du ser litt på ekstra materiale her, så tipper jeg at det er der, ja. Ja, her ser du, her er rota, vi starter der, sant? Blankt, og så har vi en i midten, en nederst dem, en dem til den på samme måte. Så går det her videre. Det er fortsatt bare del av det. Det blir jo fort temmelig stort da, som du ser. Her har vi noen som har vunnet, ser du. Her har det blitt en uavgjort, og så videre. Så vi får jo litt sånn ulike utfall på alle endegrenene her. Poenget er at hvis vi skal analysere dette spiltøret, så må vi tegne ut hele dette treet her, på samme måte som vi gjorde der. Starte med den bakerste sluttpunktet, og registrere hva er det best å gjøre, hvilken plass bør den spilleren sette på for å oppnå. Så beveger vi oss fremover helt til vi på en måte har funnet et sett av sånne greiner som henger sammen med dobbeltstrekk, og de vil da definere løsninger eller nærslike vekter, om du vil, og den vil da innebære at du sikrer denne type utfall. Det vil være nærslike vekter. Det vil bare bli uavgjort. Det blir flere måter å oppnå uavgjort på, sant? Faktisk temmelig mange, hvis de begynner å tenke på det. Så er det mange måter å tegne et sånt uavgjort resultat på. Kanskje cirka tredjeparten av utfordringen vil være det, sant? Enten så vinner ene, eller så vinner andre, eller så er det uavgjort. Og det blir veldig mange sånne måter å oppnå det på. Så poenget er, med den eksersisen, det var på en måte bare å antyde for dere at det skal ikke rare spillet til før det blir komplisert. Det er jo et lekespill av beste merke, sant? Til og med jeg og Christian greier jo det her uten å tenke oss om, så ender vi opp med å spille uavgjort. Så går du et steg videre til sjakk da, som selvsagt er noe mer avansert kopi av det spillet her, men som egentlig er ganske likt, ikke? Sekvensen foregår, det er en sekvensiell struktur på spillet. Det er litt mer kompleksitet i brettet, litt flere typer brikker, det er ikke bare runding og kryss, det er litt mer komplekst. Eller faktisk temmelig mye mer komplekst, men strukturen er den samme. Det som kjennetegnes når det spilles her, at det kan vises at de har en såkalt verdi, at det finnes en eller annen sett av strategier som kan sikre en eller annen verdi for en spiller. De fleste er det uavgjort som kan sikres. Når det er sjakk, så vet vi ikke det. Vi vet ikke nærslike vekter i sjakk. Vi kan ikke løsninger der. Men de fleste ekspertene tror at det er seier til hvit eller remi. De som har spilt mye sjakk, de påstår at det er en fordel å begynne der. Da vil den som spiller hvit vinne med det forutsettet. Men det vet vi altså ikke. Men det er klart, hvis du finner ut det, så blir det ganske kjedelig å spille sjakk. Det blir akkurat like som du spiller her da. Da vet du jo, i prinsippet, i hvert fall teoretisk, hvordan du skal møte et hvert trekk fra motspilleren, for eksempel å sikre remi. Ja, da kan vi selvsagt løse det ved å forandre reglene litt på sjakk, slik at det blir enda litt vanskelig å analysere, men strukturen på sånne spils der er også typisk sånn som det er. Ok. Det var litt om sekvensielle spill. I neste time skal vi snakke litt mer om simultane spill. Så da har vi på en måte lagt grunnlaget for hvordan vi kan analysere et frispark. For det var sekvensielt, var det ikke? Er det andre sekvensielle ting i fotball nå? Innkast, er det sekvensielt? Ja. Samme der. Hvis du tar innkastet, da må på en måte med motspillere foreta en del valg, og så kan jeg som tar innkastet observere hvor de mener og hva de gjør, før jeg bestemmer meg for hvor jeg skal kaste den. Litt sånn med corner også, ikke? Ja. Det er en god del sånne faste situasjoner i fotball da, som ligner ganske mye på sekvensielle spill. Og så har vi noen andre som er mer simultane. Eksempelet med Erlends møte med motstanderen, det er litt simultant, sant? Da er det mer sånn at du må på en måte bestemme deg for hva du skal gjøre, uten å kanskje kunne observere så mye hva motstanderen gjør, og ta en sjanse på et eller annet. Så fotball består både av sekvensielle delspill og simultane delspill.
Vi har jo selvsagt også sekvensielle og simultane situasjoner på lagnivå, altså på lagtaktisk nivå. Når du tar ut et lag, så tar du en beslutning uten ofte at du vet hva motstanderen har tatt ut. Da blir det simultant, sant? Jeg må bestemme for hvilken elver jeg skal bruke. Motstanderen bestemmer seg for hvilken elver han skal bruke, uten at vi utveksler informasjon. Det er klart, vi kan utveksle informasjon. Det står meg fritt å sende en e-post til min mottrener om at den gangen her så kommer jeg til å stille med de spillerne her. Men det står meg også fritt å avvike fra det. Så jeg kan sende en e-post eller ringe og si at du, jeg har ikke tenkt å bruke Martin Linnes i morgen, men så kan jeg likevel gjøre det. Sant? Så her åpner jeg for litt av hvert. Sant? Men vi kommer mer og mer tilbake til slike ting. Ok, da tar vi en pause igjen.